got broads in Atlanta. She took the me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the banner. Legacy. Åh, shit, gutta. Back with another. Vi kjører på 0-10, 0-0. Du vet hva som skjer. Skrrr. Nå det tørke igjen, gutta. Nå det ingenting fett ute. Jeg føler at alle sammen slipper låt samme dag, og så det tørke i to måneder. Det dritirriterende. Da sprer det litt ut, gutta. Men ok. Så vi kjører en recommend. En av mine day ones recommendet et eller annet for 1000 år siden. En eller annen, jeg husker ikke hva han heter. En eller annen Lene. Og så hoppet en av de gutta på Instagram, sendte meg DM og spurte meg om jeg kunne recommende på det, og da må jeg nesten gjøre det. Hvis noen av de rapperne fucking spør meg point blank, så må jeg nesten gjøre det. Men det betyr ikke at jeg sier fete ting på helvete. Hvis det doof, så du doof, skjønner du? Jeg kommer til å si være ærlig for det. Men de gutter her kaller seg selv Gaste gutter, som et ganske fett navn egentlig. Gast, kompis, de gast. Og det heter Y2K Militær med Havk. Lars Bond, shoutout til Lars Bond, det var han som fucking spurte. Og Mo3, hva han mener. Jeg kjenner ikke en dritt da, er de tre gaste gutter, eller er det gaste gutter feet tre til? Det fucking 8 stykker på denne låta her, eller hva er greia? Jeg skjønner ingenting. Ok, men vi bare kjører på, ok? Ja, det faen meg 8 stykker, se på det her da. Nedover her, hva faen da, gutta? Så det en disclaimer da. Disclaimer på 1.54. Refererer til den barnesangen Slå på ring, hvor man gir en klapp på skulderen i ryggen. Ikke slår, vold ikke greit. Åh, faen. Ok, vi bare kjører på, jeg vet ikke hva det var. Null tid, null tull, skrrr. Sitter på et fjell av gode valg. Sier sted jeg er ensom, men det er egentlig bare kaldt, åh ja. Vet du hvor jeg bor, little bitch? Bukser på pitt der, oppi nå, little bitch, ja visst. Ok, ruller med meg klegg. Stekker opp i studio, så flere mine chips. Er en gassed up kid, fra en gassed up world. Trapper opp i klubben med noen gassed up girls, ja. Jo, fuck it. Jeg synes det litt fett, jeg digger visuals, det jævlig fett. Og jeg har litt svagt hjerte for akkurat den stilen her. Jeg vet ikke hva det engang, med sånn der litt sånn dårlig vintage, litt sånn der zammy greier, jeg vet ikke. Men det ganske fett, og beaten var fett. Og det var fett hittil, vi fortsetter. Jeg er kjellig, jeg vil mye flere hits. Ja, det ikke noe ny, ja. Masse lapper i min lomme som jeg er faktisk stilig. Studio, kjelleren, ånd, bassen bare river. Det fett som faen, jeg synes det her dope. Fed beat, beaten kaos, gutta. Visuals sick. De rapper fett. Det fett hook. Det fett shit, jeg synes det var fett shit. Jeg liker den viben her. Altså det jeg vet ikke hva det engang, men det en eller annen, det, jeg synes nordmenn passer bra til det her. Dette her ordentlig går av greier, for det sånn der, det et eller annet lekent og litt corny med greia, men fortsatt det jævlig fett, liksom, skjønner jeg mener. Jeg synes det dope, det spa, de rapper fett, det ser fett ut. Det eneste det, alltid så prater de folk her litt cap da, du ser det her sånn der, fucking pappagutter fra Holmenkollen, og det eneste jeg snakker om fucking han, de dealer og ditt og datt, jeg vet jo ikke, gjør det, kompis. Eller jeg sa jo fortsatt ikke han dealer, han gikk med cash som om han dealer. Så jeg vet ikke, kanskje han får det rett fra pappaen sin, jeg vet ikke. Men, det fortsatt kaos, gutta. Jeg synes det var fett, det var fett. Jeg var positivt overrasket. Vi fortsetter. Bøs går i blått, gutten så wavy. Bølgen på skjorta, matcher flyten, det crazy. Later som du hater, mann, du har ikke shit å si. Gutta mine grenser løser, jeg på en sky. Skulle tro det var kul, nå skal få jeg er så jævla tjent. Bitchboy, gå skalt din egen stil. Det var lettest da. Ja, men jeg synes det var kaos, ass. Det var kaos. Jeg synes beaten var dritfett. Det minner meg litt av sånn Pierre Bourne-type beat, jeg mener. Og den stilen der mad. Visuals on point. Gutta rapperspa. Hooket var dope. Ill beat. Ill beat. Kaos, faktisk. Jeg synes det var fett. Jeg synes det var dope. Jeg likte stilen. Jeg synes det rappet fett. Det var ekte gårda, samtidig ble det fett, liksom. De gjør corny kult, liksom, og jeg synes det dope. Så det var dope. Godt jobba. Gir dem like? Ja, bror. Vi gir deg like. Flink er dere.
Oh, det er bra, det var kjempefint. Så vi ser frem til mer, gutta. Det blir kaos. Vi leser comments. Ja, ok, det var bare folk som skriver shit, of kaos, gas. Men det var kaos, gutta. Det var ill, det var spa. Vi kjører VG. Vi kjører fort VG. Fikk ikke jobb på grunn av leppene. Hva betyr det hele tatt? Hvordan vet hun det hele tatt? Hva ble sa de det? Oi, de sa det også. Det er et renholdsfirma, og kjæringa fikk ikke jobben fordi de ikke vil ha noe med kunstig oppblåste lepper. Det er et renholdsfirma, da. Det er ingen som kan se deg uansett. Hva faen betyr det? Du skal jo bare vaske. Hvorfor skal du ikke ha lepper da, egentlig? Nei, ok, uinteressant. Tørre nyheter, da. Shit, man. Dette var doof, gutta. Dette var ren doof, faktisk. Fuck deg, gutta. Det var skikkelig doofe nyheter i dag, ass. Guri malla. Nei, vet du hva, gutta? Det var bare doofe nyheter i dag. Sånn er det. Vi tar og slutter der. Ta og gi meg like. Ta og gi meg subscribes. Ta og gi meg comments. All that good shit. Og så snakkes vi på, gutta. Skakakakak.